Ja, dette er et morsomt tema og en morsom oppgave. Hva fikk de til er spørsmålet her. Og en venn av meg sa noe jeg tror er riktig, og det er husk først å kommentere på det positive de gjør. Fordi det er så lett når du får inn en borgerlig regjering å tenke at her skal de få til mye i retning av næringslivsvennlig skattelovgivning. Og da tenker man ut fra halvt tomt. Mens det man skal huske er at man kommer jo da fra et scenario hvor det var mer en små og mellomstor bedrift uvennlighet. Og det man sammenligner med, det er kanskje mer sånn at noe er halvt fullt. Altså at det, du går fra det som er en SMB-uvennlighet til en SMB-fjernhet, det er kanskje riktig å si hvis du er litt skuffet. Det som er deilig med statsbudsjettet, det er det at det er en situasjon der du ikke bare får politikernes ord, men du får deres handlinger. Så du kan vurdere dem, ikke bare på enkeltsaker, men mer helhetlig. Du får sett hva de reelt gjør, og vi har også på slutten noen plansjer om hva de ikke gjør, som også er interessant når du skal vurdere. Når du får et statsbudsjett, så viser jo det på en måte en regjering, hva den står for. Men den viser jo også hvilke akser et land dreier seg om i sin debatt. Og det som gjelder er at vi i Norge er jo veldig opptatt av fordeling. Vi er veldig opptatt av utjevning. Og vi har nå fått en regjering som forsøker å være noe mer opptatt av verdiskaping, også gjennom sin skattelovgivning. Men det er vanskelig å snu til verdiskaping, det ser vi ut fra debatten, når omfordeling er kriteriet på om det er vellykket, for da snakker man to forskjellige språk. Du kommer ikke utenom at hvis du vil endre formuesskatten, og Norge er et av de 4-5 land i verden som enda har formuesskatt, så er det klart at da vil du, hvis du ser dette i forhold til fordelingsspørsmålet, så er det jo en tapersak. Det sier seg selv at hvis du reduserer formuesskatten, så de som nytter godt av det, det er de som har mest formue. Det er også slik at hvis du har en progressiv inntektsskatt og forsøker å modifisere det, så er det slik at det er jo de som har høy inntekt som nytter godt av det. Og igjen, du taper i forhold til en fordelings- og utjevningsdebatt. Og du ser også, hvis man så på TV2 i går, så kjører de på også noe som gjør at du taper også i et utjevningsperspektiv et hvert forsøk på å sette ned skattesatsen, selv om det er proporsjonal. Fordi de går da på hvor mange kroner er det du sitter igjen med, du som sitter her på Røyken med en moderat inntekt, i forhold til de som har høy inntekt. Og da er det helt enkelt slik at 1% av 1 million, det er mer enn 1% av 100 000. Og dermed så vil et hvert forsøk på å sette ned en proporsjonal skattesats, også i en fordelingsdebatt tape. Så dette er en av de ting som er interessant, at du får kanskje et lite forsøk på et skifte av debatten, men fordi mediene er her, så taper du veldig fort i mediesammenheng. Det man også ser med denne regjeringen, hvis jeg har kommet til et skatteforslag, det er det at det er et sterkere kanskje element av populisme der. Og du har et skatteforslag som viser at hvis du som Fremskrittspartiet kanskje forsøker å være forbrukerorientert, så kan du bli veldig næringslivsfientlig. Det som noen da har sagt er at vi får nye klasseskiller i Norge. Det er jo lederen for LO. Hun er relativt sånn, snakker i kraftige ord. Og det som er helt klart er at hvis du ser på det som er det mest aksepterte målestokk for likhet økonomisk i et land, så vil jeg Gini-koeffisienten, selv om det diskuteres noe, så ligger vi altså her som ligger lavt, og det betyr veldig godt an. Og det er også slik at man sier i budsjettet at forslag til skatteopplegg vil gi om lag uendet Gini-koeffisient fra 2014 til 2005. Men det blir fort borte i debatten. Det som er litt befriende, synes jeg for min del, med å få en ny regjering, det er det at du kan få handling steder hvor det åpenbart er behov for det, ved om man sitter fast i sånn gammel tenkning. Og her viser regjeringen på to punkter, skattemessig, for da å ta det positive. Det er på moms, som ikke har fått noe oppslag i mediene, men som kanskje er mer viktig for næringsliv enn man skulle tro, og som egentlig er en endring i momslovgivningen, men som er en endring i norsk statlig budsjettering, er at nå er det slik at momsen i dag, den belaster statlige enheters budsjetter. Altså selv om momsen går rett inn i statskassen, så er det slik at hvis jeg disponerer et budsjett i en statlig etat, så er det 25% dyrere
å bruke folk utenfra, leie inn private, enn det er å bruke egne ansatte. Så ganske enkelt, momsen i Norge i dag, den blåser opp offentlig forvaltning. Altså en ting er at den skal finansiere offentlig forvaltning, men det at den blåser opp offentlig forvaltning fordi du budsjetterer med momsen som en del av utgiftene i statlig forvaltning. Og det har andre land, altså Sverige har helt selvfølgelig for lenge siden kvittet seg med det, mens i Norge så har man da hatt en rød-grønn regjering som har motvirket dette, og LO har motvirket det. Men når det nå er kommet, at man sier at man skal innføre en nøytral moms i ordinær statlig sektor, og forsøke også å få til helseforetakene fra 1. januar 2016, så er det slik at dette er en strukturendring. Altså dette er en så opplagt riktig ting å gjøre økonomisk. Jeg kan ikke tenke på at du kan klare å finne en eneste fagperson som vil argumentere for den ordningen vi i Norge har i dag. Slik at når denne endringen først er kommet, så blir den stående. Altså LO kan motvirke den, men de kan ikke liksom gjeninnføre den type budsjettering som vi har i dag. En annen strukturendring, det er det med klagenemnd skatte- og avgiftssaker, hvor de også viser handlekraft. Der hadde man Sigbjørn Johnsen, som når man nå siterer ham blant skattefolk, så er det bare der på å ikke kommentere det, for det er liksom så lattevekkende, hvor han sa at man hadde et veldig fint system, det vi hadde før, med massevis av forskjellige skatteklagenemnder som opplagt ikke var tilstrekkelig kvalifisert, som hadde forskjellig praksis og så videre, og mye klage på dette i pressen. Der foreslo fem representanter fra Fremskrittspartiet at man skulle få en endring på dette. Så får man da en ny regjering, og de tar allerede 28. april 2014 et høringsforslag. Og nå kommer det altså i forbindelse med budsjettet et lovforslag som skal tidligst tre i kraft 1. januar 2016. Og dette er altså hurtigtogfart med hele denne type endringer. Og det skjer for raskt, fordi endringen er etter min mening ikke god nok. At han burde lagt et mer domstolslignende system, som vi også har redegjort for i høringsuttalelsen fra BI. Men det skjer i hvert fall noe, og dette er også en strukturendring. Altså man går aldri tilbake til det systemet som Sigbjørn Johnsen forsvarte, for det er helt utenkelig at han kunne finne på nå og si at nei, det systemet vi hadde, det var veldig mye bedre, så det går vi tilbake til. Så er det slik at skattelettelser, og det man kanskje kan se, hvis man ser dette fra da, et perspektiv for små og mellomstore bedrifter, er at det ikke lenger bare er et skjellsord. Altså under Stoltenberg så var jo skattelettelser, det var jo et skjellsord, det var et angrep på velferdsstaten å sette ned noen skattesatser. Og det gjorde jo at norsk skattesystem har blitt veldig låst fast. Jeg tror alle kjenner til dette med formuesskatten, så det kan vi ta veldig raskt. Altså bunnfradraget skal ned, det er dette som har vært mest slått opp. Naturlig nok, siden det er utjevning som er kriteriet for norsk presse veldig mye, så er dette man da går på. Og satsene, ikke sant, de har gått ned. Det som kanskje ikke alle har fått med seg, er at hvor mye er det dette slår ut, altså denne reduksjonen, hvis du har næringseiendom eller utleieeiendom, hvor mye reduseres da formuesskatten din? Jo, den reduseres null. Hvorfor er det slik? Jo, fordi man øker verdsettelsesgrunnlaget for næringseiendom. Det går fra 60% til 80%, og det er en skatteøkning som når du da ser den andre veien på en skattereduksjon, så balanserer det faktisk de 25%-ene. Og det er også slik at man her har fått et nytt språk, og merker jo at enhver finansminister formes av Finansdepartementet. Og det som er det språket som da Siv Jensen bruker, det er ikke det at du hever verdsettelsesgrunnlaget, du øker ikke skattegrunnlaget på fast eiendom fra 60% til 80%, men du reduserer verdsettelsesrabatten. Og det er et sånt finansdepartementalt språk. Og når du ser det uttrykket, så vet du helt at dette skal opp til 100%, ikke sant? Altså, du holder på å redusere en verdsettelsesrabatt, og rabatter er unaturlig slik at du skal opp på 100. Og du har altså noe av det samme som det som kalles sekundærbolig, som er litt komplisert med enkelt sagt. Altså, har du fritidseiendom regulert til helårsbolig, så har du en sekundærbolig. Den slipper du med 60%, men har du da en utleiebolig, så slipper du til 80%. Det som da gjelder, som er en fare her, sånn, det er det at man kompenserer reduksjonen i formuesskattesatsen med en økning i verdsettelsesgrunnlaget for fast eiendom. Det du kan være temmelig sikker på er at økningen i verdsettelsesgrunnlag, den blir stående. Slik at hvis man nå på en måte reverserer reduksjonen i den generelle formuesskattesatsen, så har du da fått en skatteøkning.
økning, fordi du lar disse økningene i verdsettelsesgrunnlag, de blir stående. Og det vil også en rød-grønn regjering eventuelt ta over. Dette er bare lovteksten for de som trenger å se det. Når det gjelder egen bolig og fritidsbolig, regulert i fritidsbolig, så er det ingen endring da i verdsettelsesgrunnlaget for det, slik at hvis du kun har egen bolig, eller også i tillegg har fritidsbolig, så nytter du direkte godt av den reduksjonen i formuesskattesatsen som du har fått. Det er 25% ned. Det som er et lite paradoks her, av de mange paradoksene med formuesskatt, og det er altså slik at andre land vil ikke ha den skatten, fordi man synes den er uhensiktsmessig og uklok. Blant annet så fører det til at du får en forskjell i forhold til utlendinger som ikke har den skatten, hvis de har eiendom i Norge. Men det er et visst tankekors at nå er det billigere for en svenske å ha næringseiendom og utleieeiendom i Norge, enn det er for en nordmann å ha næringseiendom og utleieeiendom i Norge. For svensken slipper formuesskatten, siden formuesskatten ikke, som en eiendomsskatt hadde vært, er knyttet til hvor eiendommen er beliggende, men det er knyttet til hvor eieren bor. Det er en pussig skatteform. Det du kan lure på er fremtiden for formuesskatt og skatt fast eiendom. Det som er helt klart er at denne regjeringen er klar på at den vil skatte hardere fast eiendom. Det sier de nok så tydelig. Og det pusser vi da har fått i Norge nå, det er det at i kommuner uten eiendomsskatt, så er formuesskatten den eneste skatten på fast eiendom. Og du kan ikke lenger redusere formuesskatten og kompensere med økning i verdsettelse, for du har bare fra 80% til 100% igjen å gå på når det gjelder verdsettelsesgrunnlag. Da kommer du ikke fra 0,75 til 0. Og i Norge i dag så er det også slik at de som bor i kommuner som har eiendomsskatt, de har potensielt sett nå fått 1,5% av markedsverdi i samlet skatt på fast eiendom, og det er relativt høyt. Så man kan også lure på når de sier dette at regjeringen prioriterer derfor å redusere formuesskattesatsen betydelig i budsjettet for 2015, så kan man lure på hvor mye kommer i neste budsjett. Fordi i Norge, hvor du har dette med at utjevning er kriterier på å drive god politikk for mange, så er ikke dette noen god valgsak. Så det kan være at man tok det store jafset nå, og så lar dette ligge når det begynner å nærme seg valg. Inntektsskatt, hva skjer der? Der skjer det lite på... Der skjer det lite. Det er slik at innslagspunktet i toppskatten trinn 1 økes med 7500 kroner. Det er en maksimal skattverdi på 675. Og en av grunnene at man kanskje ikke gjør så mye med dette er at i Norge får vi da nå etter den lille reduksjonen de har i trygdeavgiften, så har vi marginal inntektsskatt på 47,1%. Og du kan si, sammenlignet med andre land, så er det ikke egentlig så ille. Altså, inntektsskatten, det er formuesskatten som i forhold til andre land slår veldig sterkt ut. Inntektsskattesatsen er ikke dramatisk høy i Norge. Det som da er noe av problemet for regjeringen, det er dette populistiske innslaget, altså, at den, det kan være at du er nødt til å gjøre det for å overleve i Norge, for skal du ha med deg midtenvelgerne av de du må, så må du spille på dette med det brede. Regjeringen legger opp til at brede grupper av befolkningen skal få skattelettelser, og da blir det slik når du ser på tallene, og da er det veldig tydelig å komme til trygdeavgiften, da har du ikke mye du kan gjøre. Fordi hvert prosentpoeng, du tar enten på moms, trygdeavgift, arbeidsgiveravgift eller skatt på alminnelig inntekt. Hvert prosentpoeng er noe sånn som 12-15-16 milliarder kroner. Slik, altså, det er så svære tall du da rokker med. Det som da gjelder trygdeavgiften da, er at der er det relativt... du kan se på språket, altså man sier regjeringen ønsker å ta et nytt slag, nytt steg for å stimulere arbeidstilbudet. I noen lavere skattesats på arbeid. Og det er helt riktig sånn formelt sett. Det er en lavere skattesats. Så sier de 0,1%-enhet. Og det er klart når du bruker uttrykket prosentenhet, så kan det høres ut som noe. Men 0,1%-enhet er 1 promille. Det er det du reduserer. Men det du skal merke deg, det er at det koster 1,4 milliarder. Altså når du snakker om disse folkeskattene, de som rammer kontantstrømmen alle er i nærheten av, trygdeavgift, arbeidsgift, merverdiavgift, skatt på alminnelig inntekt, så er det altså 1 promille er 1,4 milliarder. Så det sier deg noe om at skal du gi noe til alle, så koster det veldig fort mye penger. Men det er klart at det ikke er sant. Det er nesten litt latterlig å kalle dette
skattelettelse, og det i hvert fall slik at det da begynner å snakke om at dette gjør noe med norske klasseskiller, det litt voldsomt. Så det slik at man har fått foreslått en felles, sånn, sier at man skal arbeide mot det, hva som skjer i Stortinget rundt kulturbudsjettet, som ser ut til å være noe av det som man er særlig oppmerksom på i Stortinget. Dette med felles lav sats på papiraviser og elektroniske aviser. Det som litt farlig der, må man si at avgiftstekniske hensyn tilser at kun kopier av papiravisen, for eksempel i PDF-format, får omfattes av den lave satsen. Det kan være at det blir en momsregel som hemmer utviklingen av norske aviser, elektronisk, fordi du ser at en del tidsskrifter de bruker PDF-format. Men hvis du går inn og skal abonnere på utenlandske, de store avisene, så selger de nettopp det elektroniske formatet ved å tilby ekstra ting, med bilder, videoklips, andre ting. Slik at skal du da låse liksom norske aviser til å holde seg til PDF, så får du ikke brukt dette nye elektroniske mulighet. Så har jeg da fått i forslag om en økt registreringsgrense fra 50 000 til 150 000 for moms. Det en klar forenkling og en strukturendring. Man kan neppe tenke seg at dette går tilbake igjen. Det farlige med det man holder på med formuesskattesatsen er at det ikke noen strukturendring når du ikke tar den bort, for det så lett for ny regjering bare å sette opp satsen, og der tilbake der du er. Bortsett fra det jeg sa om at økningen av skattegrunnlaget for eiendom blir stående. Dette er altså en justering i forhold til andre land som stort sett har en høyere registreringsgrense enn vi har. Det en forenkling, men man skal merke seg, litt paradoksalt, at dette ikke en avgiftslettelse, tvert imot. Det øker statens inntekter fra momsen, og lurer på den ca. 100 millioner. Hvorfor gjør det det? Jo, fordi at mange av de små som inne, ikke minst innenfor landbruket, det faktisk en landbrukssak, de har netto fradrag for inngående moms. Så for det må være registrert. Det betyr da at bonden har et krav mot staten på tilbakebetaling av momsen. Så det som de sier da, at mange små næringsdrivende har slippet forpliktelsen i dag er pålagt etter medieslovgivningen, herunder forpliktelse vedrørende registrering og oppgaveinnsettelse. Det bittelitt misforstått. Altså det å fylle ut disse skjemaene, Norge har verdens enkleste momsoppgave, som en feilprioritering fra skatteetaten, for det kan ikke bruke elektroniske virkemidler på liksom å ta ut i kontroll og sånt noe, men det noe en ting. Men problemet i Norge det bokføringsloven. Hvis du må levere momsoppgave, så er du underlagt bokføringsloven. Bokføringsloven den loven i Norge som alle bryter hvis de små og må levere omsetningsoppgave, for det alt for detaljert og alt for krevende. Men det som da skjer at de sier at grensen for fritak for næringsoppgave må antagelig heves. Man skal vurdere dette nærmere, og hvis den heves, så slipper du unna. Men det som problemet nå at du hever grensen for moms, men fortsatt må levere næringsoppgave hvis du er over 50 000 i omsetning, og dermed så er du innenfor bokføringsloven, det som problemet. Så det en OBOS-regel som fjernes. Det en momsjustering til fordel for næringslivet som ikke veldig stor og viktig, men som nok så irriterende når du sånn prinsipielt orientert for at den så feil. Det at forvaltningstjenester fra et boligbyggelag til et tilknyttet borettslag unntatt fra den generelle merverdighetsplikt. Og det litt vanskelig å skjønne, betyr altså at OBOS kan fakturere uten moms når de utfører forvaltningstjenester, forretningsfører for tilknyttede borettslag. Hva betyr det? At de kan bygge opp en kjerne momsfritt, og dermed kan de da tilby lavere priser når de da tilbyr å være forretningsfører for vanlige sameier, fordi de har en stordriftsfordel i utgangspunktet. Og dette ikke noen, det bare den rød-grønne regjeringen som holdt igjen på å ta den, fordi de har sympati for. Så det da næringslivsskadelige skatteendringer, før vi kommer til de som er mer sånn det de ikke gjør. Og det en avgiftslettelse som til skade for næringslivet, og som jeg synes altså urovekkende, har kommet. Den kjent, den har vært diskutert tidligere, og det lett å liksom ha sympati for den når man forbruker. At hvis det slik at du kjøper noe fra utlandet som alle her har gjort, så vet vi at det 200 kroner som du kan få inn i landet momsfritt. Men går det over 200 kroner, og så foreslås den hele til 500 kroner, så det slik at altså, frakt og forsikringskostnader skal inkluderes. Derfor jeg har satt liksom sånn
at det kan være sånn 300 kroner, fordi i dag så er det slik at du 200 kroner koster varen, men så er det frakt og forsikring i tillegg. Det avgjør ikke om du kommer over grensen på 200. Slik at når de skal inkludere, så snakker du egentlig om en heving fra 300 til 500. Og provenytap er 180 millioner, sier de. Det er for lavt, for de ser bare på momsen, ikke for tappte inntekter på norske næringsdrivende. Og du vil også få en øket tilpassning, en oppsplitting. Det sier seg selv at liksom, når du kan liksom da kjøpe for inntil 500, så vil man jo ha... Du kjøper ikke et kamera, men du kjøper en linse, og så kjøper du en andre greier. Så blir det til slutt en kamera når du har sittet og satt det sammen hjemme. Det som gjelder at for forbruker, så er det lett å skjønne at Fremskrittspartiet som har kjørt frem dette, det er lett å skjønne at folk der synes det er dumt slik det er i dag. At hvis du ligger under 200, får du ikke moms, og du får heller ikke fortollingskostnaden, som gir en sånn veldig dum terskelvirkning. Da. At kommer du over 200, så får du momsen på 50. En krone forskjell i pris, det er 50 kroner i moms. Det var voldsomt. Og i tillegg fortollingsgebyret, som for de største... Speditøren er minst 135 kroner, så det er klart terskelvirkningen her for å gå fra liksom under 200 til å komme opp på 200, det kan bli liksom 185 kroner. Og grensen på å oppleve seg mange som lav, og grensen har ikke vært endret på mange år. Og det er helt riktig, likevel er det helt galt å gjøre dette, og du kan lure på hvis du har en regjering som er villig til å fremme et sånt forslag etter at dette har vært diskutert, så er det ikke mange som sitter der med en gründererfaring eller næringslivserfaring i maven, og som vet altså hva som nå skjer. For det som er helt klart er at han har helt rett, han som uttalte seg i Dagens Næringsliv 8. oktober, at egentlig så er det en 625-kronersgrense du snakker om. Altså noe du sammenligner med hvis du går i en norsk butikk, hvor momsen jo er inkludert, med en pris på 625 kroner, det koster 500 pluss 25% moms, slik at alle varer som koster 625 kroner, vil du da kunne kjøpe uten moms på nettet. Og det vil ganske enkelt si at det man her foreslår, det er å fjerne norske nettbutikker som selger momspliktige varer. Fordi at det du må gjøre er ganske enkelt å ta nettbutikken din, og så konstatere at vel, hvis jeg har den da i Fredrikstad, så er det alltid moms hvis jeg selger. Har jeg den i Sverige, kan jeg selge varer som koster opp til 500 kroner uten moms. Ergo så er det Strømstad neste, ikke sant? Og det er ikke noen tvil om det. Og det vil også være, ikke sant? Han sier at dette ikke blir vedtatt. Det vet man ikke. Jeg synes det er tankevekkende at det kan fremmes uten at man sier at dette er ikke riktig overfor norsk næringsliv. Vi kan ikke utsette norsk næringsliv for noe sånt nå. Og hvor stor vil Fremskrittspartiet at Amazon skal bli i Norge? Og det er bare helt riktig, ikke sant, at mer av internethandel vil foregå fra utenlandske nettbutikker. Det står også i «du flytter ut». Men man kan si til Høyre og Fremskrittspartiet, altså hvor vanskelig vil du skal være å være en ung person i Norge i dag som forsøker å sette i gang et eller annet med å selge på nettet? Og du legger jo ned, ikke sant, salg av DVD-er over internett i Norge. Er det liksom hysterisk å si at dette er å gå for langt? Nei, det er ikke det. Altså, det er, her ser du grensen i utlandet, som er helt klar. Dette er da US, altså dollar justert for kjøpekraft. Og der ser du grensene ligger slik i andre land, helt naturlig. Danmark er veldig, ikke sant, økonomisk bevisste. 10 dollar, eller så får du forholde deg til dansk moms. Og så, ikke sant, det norske forslaget nå, det går da fra 21 dollar til 52,5 dollar. Men, ikke sant, det er helt annerledes enn disse, med unntak for Schweiz. Slik at dette er, altså, dette er galt. Og det gjør litt en sånn vits, ikke sant, du snakker om regjeringen sier innledningsvis skattemessig likbehandling av næring i virksomhet og investering med produktiv økonomi. Dette er jo håpløs forskjellsbehandling i forhold. Så er det slik at Finansdepartementet, da, ikke sant, der har Siv, hun har lært seg Finansdepartementets språk, og det var en sånn høringsutkast som en del av oss gikk bakårsveisa for en stund siden, som ble kalt forenkling av skattereglene for kommanditister. Og det er helt riktig. Akkurat som hvis du foreslår i skatteloven, vi fjerner fradragskapitlet. Ikke lenger fradrag. Det er klart det er en enklere skattelov, betydelig enklere. Og det man gjør her sånn, at man da foreslår å fjerne adgangen til å trekke fra underskuddet du har i kommandittselskapet når du deltar der som kommandittist, i annen inntekt du har. Og det man sier er at man skal ha en slik inntektssamordning.
Man sammenligner ikke med andre land hvor dette er vanlig, at du har en slik samordningsadgang. Når det gjelder reglene for ansvarlige selskaper og selskap med delt ansvar, så er det riktig at der forenkler de reelt sett. Men her er det slik at man ganske enkelt fjerner kommanditselskapsordningen som en ordning som det er praktisk å bruke. Og det er riktig at den har vært brukt i forhold til skatteplanlegging, men det er slik at man har den ordningen i andre land. Hvorfor har andre land slike regler? Jo, det er jo fordi det bidrar til en risikoavdemping når du starter noe nytt. At du kan ta underskuddet hvis det går dårlig, mot annen inntekt du har. Og denne risikoavdempingen, altså hvis du nå hadde en regjering som var innstilt på å tenke næringslivsmessig, så burde du i hvert fall ha diskutert hvor er det nå vi fjerner denne muligheten, hvor den er legitim, og er det uheldig at vi fjerner en slik risikoavdempende selskapsform. Det er også slik at når det gjelder stille deltakere, så er det slik at der har man i dag en del sånn aktiv skatteplanlegging i høyinntektsgrupper som megler og så videre. Men det dreier seg ikke om underskuddsfradrag, og det diskuteres ikke om dette likevel kan fortsette. Hva er det de ikke gjør, som man kan bli litt overrasket over? Og det er én ting, det er tilleggsskatten, som i Norge i dag er alt for firkantet. De må enten i null, eller så må de i 30% hvis du først skal ha tilleggsskatt. Og vi har jo en skattemaster på BI, hvor du merker at det er 2/3 fra skatteadministrasjonen. Og de som sitter med dette, synes dette ganske enkelt er for barskt. Før 2010 kunne også gi 15%. Og det er det som hadde vært naturlig at det hadde kommet noe med, og det er litt forbauset at ikke det tas opp av denne regjeringen. Og det er liksom litt min frykt da, er at Fremskrittspartiet ikke har skjønt at skal de nå overta Finansdepartementet, så må de komme inn med virkelig tungt mannskap blant sine statssekretærer. For ellers blir de sittende der og bare føler seg kolossalt underleggende i forhold til embedsmannsstanden. Det tror jeg de tar for lite initiativ på denne type ting. Så er det jeg synes er sånn utrolig sjokking da. Hvor Solberg tar en full Stoltenberg, ikke sant? Altså, de sier at vi må vente på Scheel-utvalget før vi kan gjøre noe med selskapsskatten. Det er ikke riktig. Det du liksom må gjøre, det er å gå til en optiker og få deg briller. For da vil du se at Norge, ikke sant, er helt, altså vi ligger langt etter på selskapsbeskatningen. Og fordi vi har hatt en sånn retorikk som særlig Stoltenberg sto for, at vi skal ikke gi skatterettelser, det er et angrep på velferdsstaten, så er det blitt til at man skal ikke da redusere den norske selskapsskattesatsen. Som, altså, man behøver ikke være noen sånn velutdannet økonom for bare å tenke det at det er spesielt når Norge hadde 28%, satt den til 27%, og så er det slik at man innenfor OECD, og det er enda lavere effektivt, for de har mer fradrag ofte. Sverige har 22%, det er ikke langt dit, når du skal flytte internethandelen dit og så dit. Og de har forslag om ytterligere 5,5% ned, og du har 22%, ikke sant? Altså, og da at regjeringen da sier at vi må vente på Scheel-utvalget, det er ikke handlekraft, det er svagt. Så de kunne i hvert fall tatt 1 prosentpoeng da, eller tatt en promille for å vise at, ikke sant, vi setter den ned til 26,9. Så det er altså slik at, ja, jeg tror ikke jeg bør si så mye det, men ikke sant, faren er dette her med populismen da, så du skal klatre deg ut. Og det har næringslivet lite å hente på da. Sånn, altså de sier det for så vidt selv, alle vet det, skattesatsen er for høy, men de har ganske enkelt ikke penger til å gjøre noe med det, fordi at de skal bruke det på andre ting. Det som kanskje har gått litt galt i Norge når det gjelder dette med å redusere skattesatsen, det er at de i fjor da de satt ned fra 28 til 27, så sa de at da må vi også sette ned skattesatsen på alminnelig inntekt for fysiske personer. For selskapsskatten er det som kalles alminnelig inntekt. Og der er det Finansdepartementet etter mitt skjønn alt for rigid på at det var nøyaktig samme skattesats. Det er klart du kan ikke ha alt for stor forskjell hvis du har renteinntekter i et selskap og renteinntekter privat. Men 1 prosentpoeng forskjell, det er ikke mange som gir skatteplanlegging av hensyn til 1 prosentpoeng. Men straks du skal ha ned skattesatsen også på alminnelig inntekt for fysiske personer, så blir det veldig dyrt. Hvis du bare tok skattesatsen på alminnelig inntekt for selskap som ikke driver petroleumsvirksomhet, så er det ikke så dyrt. Så det man kan lure på da, om det er en viss sånn feilprioritering, at de klatrer ut mindre lettelse på inntektsskatt på det som kunne vært brukt i en viss satsreduksjon for næringslivet.
Så var det noen som ventet på at de kanskje skulle fått et sånt ROT-fradrag, fradrag for hjelp hjemme. Men det sies at det er under utredning, og, men det sies ikke noe mer om det nå. Og det var min tid.